kamp mot Sogndal, hva synes du om kampen? Det jo en kamp med to vitt forskjellige omganger. I første omgang så spiller de rett gjennom oss. Så vi kommer til pause med 4-0 og prater egentlig bare om at nå må vi i hvert fall redde æren vår litt her og prøve å stenge igjen og ikke bli grisestykt her. Så vi sier da, vi snurper inn midtbanen vår, ligger tettere, nekter å spille mer gjennom oss og har mer fokus på overgangsspill. Så det fungerer jo bra. Så får vi en del skåringer og tenker at nå kan vi faktisk få et resultat her. Så det blir jo en rar fotballkamp ut på her med sjanser begge veger og to lag som er mye bedre angripende enn å forsvare seg utover kampen. Så, nei, det er skuffende. Kommer under 4-0, det er ja, så mye mer også. Hva har du trent inn mot denne kampen her? Du, det kan ikke svare detalj på. Jeg var på, kom rett fra gutte 16-landslagssamling, ja. Så guttene har hatt seg litt sånn oppstykket veker. Noen av dem var jo med og spilte cupkamp med A-laget på onsdagen, så litt ulike veker på spillerne. Ja, takk for det.